7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hei, velkommen til God Drikke igjen. I dag skal vi teste White Rock Root Beer. Det er altså... Det er egentlig ikke ingefærøl, det er vel rotøl. Det er vel ikke noe som heter... Det er vel ikke noe som heter det i Norge? Vørterøl, kanskje? Nei. Det er jo på en måte en form på vørterøl, da. Ja, kanskje det. Så... Den er amerikansk. Mm. Den har stått siden julaften i fjor. Det får smake det samme, da. Ja, sikkert. Det ser som mange kolde, ikke? Det er det å bli kvitt den. Skål. Det minner meg om... Det er godteri. Det minner meg om en av smaks før, det minner meg om listerin munnskyld. Ja, nettopp! Det gjør den. Ja. Men den er ikke så sterk. Nei, men nei. Det minner meg om en som heter A&W Root Beer. Ja, stemmer hvor det smakte den siste, kanskje. Ja. Ja, for jeg husker at jeg spiste en tyggis med den smaken der. Det er vanilje. Tror jeg. Det skal være vanilje. Jeg synes det smakte litt sånn merkelig, ja. Det er karamell og litt forskjellig igjen. Syrup og maissirup. Skikkelig noen sukkerhjul. Skål for den kjuse glasset. Det er en rar følelse i huet. Den er ikke vond. Den er god, ja. Men... Den er kanskje ikke så... Merkelig, det er ikke... Det slokker ikke tørsten sånn, for den er litt sånn der... Søt og litt sånn... Søt. Ternekast, da. Det vil jeg si, på en måte... Så... Det er jo i ternekast 2, da, siden den... Den var litt sånn... Jeg vil ikke ha drikket mye den, liksom. Men det var ikke noe der kalme, da. Da er det 2 på deg. Og så sier jeg 3, da. Ja. 2 på meg. 3 for White Rock Root Beer. Så ses vi i neste episode. Neste episode, ja. Ha det. Ha det, da.